Mennesker med misofoni strever med negative følelser på helt vanlige lyder. Lyder som er vanlige å reagere på, det er for eksempel spiselyder, tastaturklikking, pustelyder, viftelyder og så videre. Noen som strever med misofoni kan reagere med sinne eller irritasjon, og noen kan også utagere, men dette gjelder særlig barn. Mange av disse menneskene føler seg skamfulle rundt det de opplever, og føler seg ikke forstått. En del holder seg unna sosiale situasjoner, slik som middager med familien. De kan slite med å konsentrere seg på skole og på jobb, og noen kan også få dårligere livskvalitet. Men det finnes heldigvis hjelp for barn, ungdom og voksne. Flere audiopedagoger tilbyr misofonibehandling gjennom ulike øvelser.